desember. Det har vært en ganske lang kuldeperiode. Og isen begynner å få godt grep. Blant annet på et innlandsvann som dette. Så det er jo egentlig fristende å gå ut på isen og oppleve turterrenget fra en litt annen vinkel. Men jeg gjør det av prinsipp ikke hvis ikke jeg er med meg noe til å trekke mot fra isen hvis det uheldig skulle være ute. Så det blir nok en tur på stien på denne turen også. Jeg skal legge en link på bloggposten under her, som viser den enkle løsningen jeg pleier å bruke når jeg skal ut på isen. Hva jeg har i lomma hvis det skulle gå galt og isen sprekker.